Noterer jeg av protokollen her at vi kom frem til uke 14 i matplanen. Vi satte på lavkarbo. Mandag sprengte torskalever på en seng av fiskepudding med bøkling på seg. Nei, ikke fisk nå igjen. Nei vel, da må jeg endre i protokollen her. Den er tørket helt ut, Mona! Mona! Ja, men Leif Johan, du har jo ikke lenger sekretær. Rektig kosthold er fremtidsrettet, det er visionært, og det er strategibesparende. Hele året, ifra første til første, til siste til siste. Skift beite før det er for sent. Se våre faste stillinger på ambio-rekruttering.no.